Det var interessant å se boka i sånne sammenhenger, se coverne. Ikke sant? Og gratulerer. Skal vi gå opp til utstillingsrommet? Det var interessant å se boka i sånne sammenhenger. Ikke sant? Ikke sant? Det slo meg også. At den liksom legger seg veldig tett på de der, ikke sant? Ja. Ja, ha det godt da.